Mitt navn Morten Rørvik. Jeg avdelingsdirektør for virksomhetsstyring i Norec, en etat underlagt Utenriksdepartementet. Jeg heter Linn-Helen Hage. Jeg jobber som arkivar og dokumentkontroller, og er også systemansvarlig for PT60 i Norec. Norec er et kompetansesenter for utvekslingssamarbeid, og i det så ligger det at vi gir tilskudd til globale partnerskap for å sikre en bærekraftig utvikling. I tillegg så har vi et ekstra oppdrag fra Utenriksdepartementet som gjør at vi rekrutterer unge nordmenn til juniorekspertstillinger i FN og andre multilaterale organisasjoner. PT60 er vårt hovedsystem. Vi bruker det til all dokumenthåndtering og arkivering av all kommunikasjon. Vi valgte tidlig å gå til en skybasert løsning for å kunne dra nytte av de integrasjonene som vil komme i fremtiden. Vi var jo også derfor veldig tidlig ute på Teams-integrasjonen for å sikre effektivisering og digitalisering. En av grunnene til at vi valgte Public 360 er at vi er en etat som i 2018 ble flyttet ut fra Oslo til Førde. I tillegg så er vårt virke slik at vi jobber med globale partnere i Asia, Afrika og Latinamerika. Det innebærer at en stor del av arbeidsstokken vår i løpet av året er på reise. Og da er vi helt avhengige av gode, sikre digitale løsninger som gjør at vi kan drive aktiv saksbehandling. Vi har skyløsninger som gjør at vi kan arkivere selv om man er ute. Og ikke minst i vårt daglige samarbeid med departementet i Oslo. Vi har jo alle våre referat, alle våre prosjekt og alle eventer lagret i Teams og bruker det som en samarbeidsbase. Den integrasjonen til Teams via 360 nå, den gjør til at vi har en mye mer effektiv arkivering. Vi sikrer dokumentfangsten. Vi har også løst et av våre store problemer, og det er at våre Mac-brukere har ikke hatt en fullverdig måte å arkivere til 360. Jeg håper at Tietoe vil fortsette å være innovativ på sine integrasjoner i P360, og jeg gleder meg til å se hva nye versjoner de kommer med i fremtiden.